President, det er altså en samlet komité som har stilt seg bak kritikken av at det har tatt 4 år fra denne konvensjonen ble fremforhandlet i 2009 til regjeringen har sendt en proposisjon til Stortinget. Og når regjeringen selv skriver i proposisjonen at det er viktig at konvensjonen ratifiseres så raskt som overhovedet mulig, hvorfor har det da tatt 4 år for regjeringen å utarbeide en proposisjon på 6 sider? Statsråd Solhjell. President, jeg kan ikke svare for hvorfor det har tatt 4 år. Men så vidt meg bekjent er vi fortsatt nå det første landet som faktisk ratifiserer. Så den effekten vi først og fremst vil ha nå fremover, er å bidra til at det kan komme raskt på plass og vise at ett land går foran. Det er flere andre land som også nå er helt i løypa, omtrent samtidig med oss på det. Men jeg har ikke oversikt over det fulle arbeid i de årene. Et lite øyeblikk. Representanten Astrup til oppfølging. Unnskyld. Takk, president. Og det er, vi er enige om viktigheten av denne konvensjonen, og vi er enige om hvor viktig dette også er, at Norge er en pådriver for å sette nye standarder og miljøkrav, og ikke minst standarder til arbeidsforhold for de som driver med resirkulering av skip, primært da i Bangladesh og andre utviklingsland. Men hvis Norge er opptatt av at dette er viktig, noe jeg håper vi er, og vi har vært en pådriver i forhandlingene, så det tyder jo på at vi mener det, hvorfor har vi ikke da gått foran med et godt eksempel og tatt denne, og ratifisert denne konvensjonen for lenge siden? Det er ingen grunn til at man skulle vente 4 år med å gjøre nettopp dette. Og da kunne vi også internasjonalt tatt en lederrolle i å oppmuntre og gå foran som et godt eksempel, og sørge for at flere andre land kommer etter. For det er riktig, som statsråden sier, at vi er blant de første som gjør dette, dessverre, når vi vet hvor mye tonnasje som skal skrapes de nærmeste årene. Statsråd Solhjell. President, som jeg svarte, så vet jeg ikke hvorfor det har tatt 4 år å gjennomføre det i Norge. Men jeg ville kanskje oppfordre representanten Astrup til, i alle, hva skal jeg kalle det, vennskapelighet, er det virkelig det som har hans oppmerksomhet i dag? Etter at Norge først foreslo det som første land i 1999, så ratifiserer som først eller et av de første, det er enkelte andre land som også er i samme prosessen nå. For det andre, for lenge siden begynte selv å etterleve, sånn at det neppe vil ha betydning for oppovergangen her i landet. For det tredje har en næring som er veldig langt fremme, og som har tatt skritt for faktisk å etterleve den, selv om det ikke er en ratifisert avtale internasjonalt. Jeg kommer gjerne tilbake igjen og diskuterer hva skjedde i de årene, men bildet er at Norge siden 1999 har vært helt ledende på det her internasjonalt, er først ute nå, og kommer til å fortsette å være det, fordi vi er avhengige av å få med oss 14 andre land til å ratifisere før den faktisk trår i kraft. Representanten Astrup i oppfølging. Statsrådens forgjenger har skrevet en bok som heter «Politikk er å ville». Jeg vil kanskje si at politikk er å gjennomføre. Og det er veldig bra at Norge har gått foran og bidratt til å forhandle frem en konvensjon, og vi har tatt initiativ. Samtidig så må det jo være viktig, og det må statsråden være enig i, at vi viser hvor viktig denne konvensjonen er ved å ratifisere den raskt. Det at regjeringen lar det gå 4 år viser jo at dette kanskje ikke er så viktig for regjeringen, og hvilket signal sender man da til andre land som vurderer om de skal ratifisere denne konvensjonen. Tvert imot, vi ratifiserer som første land i verden, og vi foreslo det som første land i verden i 1999. Vi har drevet det fram internasjonalt gjennom hele den perioden. Vi fortsetter å jobbe med andre land, og vi har utfordret og fått med oss vår egen næring på langt på vei å følge opp de kravene internasjonalt. Det er nettopp det å gjennomføre viktige internasjonale regler. Og så er altså utfordringen at vi har allerede i Norge, så har vi allerede, jeg vil ikke det her bedre tilstand, for vi har hatt alle de vilkårene intakt. Det vi kan bidra mest med, det er punkt 1, å få andre land med på å ratifisere, og punkt 2, å få næringen til å følge det som ligger i konvensjonen, selv om den ikke er ratifisert. Det er det daglige arbeidet som er viktig å ha gjennomføringskraft på, for det er det som faktisk gir resultater. Og jeg synes, for å være helt ærlig, at Høyre skulle prøve å glede seg hakke mer over det, etter at 14 års arbeid med å få det konvensjonen på plass nå
blir fører til ratifikasjon her, og sammen med oss jobber for at vi får 14 andre land med oss som kan tre I kraft. Representanten Astrup får en mulighet til å oppklare nå. President, som jeg har sagt flere ganger, så det prisverdig at Norge har tatt et initiativ internasjonalt, at vi har vært en pådriver forhandlingene I å få på plass bedre regler for både miljø og sikkerhet når det gjelder resirkulering av skip. Det det ingen tvil om. Men formålet med denne utvekslingen jo ikke at vi skal være enige I alt, men at vi faktisk skal belyse de tingene vi ikke enige om. Og det noe næringen selv har etterlyst, så det jo at Stortinget faktisk kunne gå foran og ratifisere denne avtalen mye tidligere. Og Rederiforbundet har flere ganger tatt opp denne saken med departementet og spurt hvorfor saken ikke har kommet til Stortinget. Likevel har det altså tatt 4 år, og mitt enkle spørsmål hvorfor det har tatt 4 år. Og det merker jeg meg at statsråden enda ikke har klart å svare på. Og mitt enkle svar at jeg ikke har svaret her og nå, men gjerne kommer tilbake igjen, eller? Og da merker jeg meg at representanten har brukt 4 replikker på å gjenta et svar, han, eller på et gjenta en spørsmål, der han fikk svar at jeg ikke hadde svar over bordet I det første. Det tyder på helt annet behov enn å få oppmerksomhet på internasjonal skipsfart og opphugging av skip, men først og fremst ved å få gjenta at han syns at det burde kommet noe før, og heller ikke opptatt av nå å glede seg over hva vi har fått til, eller, viktigere, diskutere hvordan vi skal få 14 andre land med på det, og hvordan vi skal få internasjonal skipsfartnæring til faktisk å etterleve kommisjonen før den trer I kraft. Det sånn at det kan gå ganske mange år før vi har de 15 landene på plass. Det vil være utrolig viktig for mange mennesker rundt omkring I verden hvis vi kan få næringen med på det. Jeg har god dialog med Rederiforbundet blant annet om det allerede, og vil være opptatt av å dra med Stortinget og andre partier I det arbeidet. Det kan ha stor betydning I året som kommer.